President, mitt spørsmål går til klima- og miljøministeren. Om kun kort tid så reiser både statsråden og representanter her fra Stortinget til Lima i Peru på klimatoppmøtet. Og vi er mange som er spent på hvordan oppkjøringen til Paris 2015 blir. Om hvordan det internasjonale samfunnet er villig til å forplikte seg fremover. Også her i landet er forpliktelser og klima en diskusjon. Og særlig når vi snakker statsbudsjett. Statsråd Sundtoft har fått mye oppmerksomhet siden regjeringens forslag til statsbudsjett ble lagt fram. Og vi har fått mye kritikk for svagt gjennomslag i regjeringen, at klima og miljø har vært den store budsjetttaperen. For tre uker siden, president, den 5. november, var statsministeren på besøk her i spørretimen, og hun fikk en rekke spørsmål om nettopp klima og miljø. Selv så tok jeg tak i statsministeren sine egne uttalelser om at det ikke var så enkelt for en klima- og miljøminister å få gjennomslag i regjeringen når det er så mange i den regjeringen som ikke er opptatt av klima. Og jeg spurte om hennes ansvar. Hun svarte at hun, som leder av regjeringen, var, sitat, veldig opptatt av alt vi gjør i denne regjeringen, sitat slutt. Og det er jo fint og flott at for en statsminister at hun er opptatt av hva man gjør. Men det jeg lurer på, president, er hvordan er det egentlig å være i regjering hvor statsministeren faktisk bekrefter at de andre ikke bryr seg om det hun har ansvar for? Hva synes klima- og miljøministeren om det gjennomslaget hun har fått i regjeringen? Synes statsråden det er helt uproblematisk at hun må komme til Stortinget for å møte forståelse og folk som er opptatt av miljø? Statsråd Tine Sundtoft. President, jeg er glad for at det spørsmålet stilles, for da kan vi nok en gang informere om hva denne regjeringen gjør på klima, og hva vi også nå etter budsjettforhandlingen i Stortinget med våre samarbeidspartier Venstre og KrF nå får til. Vi la fram tidenes mest offensive klimabudsjett, hvor det var mange gode klimatiltak på mange departementer. Da også KrF la fram sitt alternativ budsjett, så sa Knut Arild Hareide at ved nærmere gjennomgang så var det slett ikke så galt på klima som det kunne se ut i utgangspunktet. Så debatten etter statsbudsjettfremlegget ga vel litt preg av at mange hadde bestemt seg på forhånd at dette ikke var godt nok. Så visste vi at vi har samarbeidsavtale med Venstre og KrF, som har klare forventninger til at denne regjeringen sammen med Venstre og KrF skal levere bra på klima. Så mange av de enkeltforslagene i regjeringens budsjettforslag er også gjennom avtalen i Stortinget nå blitt av en sånn karakter at det bidrar til lavere utslipp. Det at vi nå har fått økt avkastningen på fondet for klima, fornybar energi og energiomlegging, betyr at norsk næringsliv får mer virkemidler til å være med på det grønne skiftet. Vi har fremlagt tidenes største jernbanebudsjett. Vi er i gang med bymiljøavtaler med de store kommunene. Det blir mer penger til belønningsordningen for kollektivtransport. Vi får også nå avgiftsendringer som stimulerer til mer miljøvennlige biler. Vi mente at det kunne kanskje vente til gjennomgangen i revidert, men her etter forhandlingen i Stortinget så gjør vi også mer på ladbare hybrider nå. Så jeg mener at vi er godt i gang med omstillingen til lavutslippssamfunnet. Hansen? Ja, jeg synes det er artig at statsråden nevner samarbeidsavtalen og budsjettforliket. Og da har jeg lyst til å komme inn på klimakvoter, som vi vet er viktig for å oppfylle Norges internasjonale klimaforpliktelser. I forliket mellom regjeringspartiene og KrF og Venstre, så har man blitt enig om å sette summen null på kjøp av klimakvoter for neste år. Altså man nuller ut. I dag så skriver Dagens Næringsliv at statsråden, jeg vil kalle det, langer ut mot egen regjering og budsjettforliket, og mener dette ikke er realistisk budsjettering. Og de siterer hennes statssekretær på at det ikke er realistisk å kutte hele beløpet, og at man må komme tilbake til Stortinget og be om en tilleggsbevilgning. Og da lurer jeg virkelig, president, hva synes statsråden om arbeidet hennes venner har gjort her på Stortinget, som lager et budsjettforlik som forutsetter en tilleggsbevilgning? Altså man vet nå før finansinnstillingen vedtatt at man må hente mer penger. Hva synes statsråden om dette arbeidet? Er dette godt budsjettarbeid? Er dette noe hun vil anbefale? Statsråd Tine Sundtoft. President, det er ikke denne statsrådens stil, hverken å lange ut mot egen regjering eller lange ut mot Stortinget. Jeg er opptatt av at vi
har en god debatt rundt klimapolitikk. Jeg tror det er det som skal til for å få en forståelse for hva vi må gjøre i Norge for å omstille dette samfunnet, og hva vi også må kjøpe klimakvoter ute. Før tror jeg den debatten, ikke minst da representanten Hansens regjering satt i posisjon, var debatten alt for mye preget at vi kunne kjøpe oss fri fra våre forpliktelser og kjøpe kvoter ute. Vi inngår kontrakter i samsvar med de fullmakter som ble gitt av Stortinget. Og vi vet at utbetalinger for leverte kvoter kommer imidlertid senere enn lagt til grunn ved utarbeidelsen av budsjettet. Men da vi la det inn i salderingen for 2014, og vi ser nå 2015, så har vi bare varslet om at vi vil kanskje måtte komme tilbake i 2015. Jeg synes det er en åpen og ærlig måte å gjøre det på.